Takk til Marte Wang og Jonas Kilmork Vemøy for vakker musikk. De skal følge oss gjennom denne seremonien her. Kjære alle sammen, velkommen til utdelingen av Fritt Ords honnør. Utøya og Jørgen Vatne Frydnes blir i dag tildelt Fritt Ords honnør for å ha gjort et åsted for terrorangrep og massedrap til en arena for kunnskap, diskusjon og motstand. Gratulerer så mye. Jeg har litt mer å si. Utøya var en gang en ganske unnselig øy der hun ligger i Tyrifjorden, så vidt synlig fra Europavegen som snirklet seg nedover fra Solihøgda. Men ikke en vanlig øy, en politisk øy. Viktig og unik for AUF og arbeiderrørsla, kjent for politisk interesserte, men ganske ukjent for de fleste andre. Terrorangrep mot høyblokka i regjeringskvartalet og Utøya endrer det. Utøya ble åstedet for et av de mest brutale høyreekstreme terrorangrepene som vi kjenner i moderne tid. Åsted. Men også så veldig mye mer enn det. For i løpet av et 10 år så er Utøya gradvis omskapt til en åpen og inkluderende arena for diskusjon og læring. Det var ikke opplagt. Det skjedde ikke bare. Tvert imot, det ble skapt gjennom systematisk arbeid, klare mål og motstand. Hva skjedde? Vi skal ta Utøya tilbake, sa den daværende AUF-lederen Eskil Pedersen allerede dagen etter terrorangrepet. Det gjorde det målet selvsagt, tror jeg, for AUF, og markerte en rask start på arbeidet. Og både økonomisk og moralsk støtte strømmet inn, og arbeid med å skape fremtiden startet. Utøya AS ble etablert, og allerede året etter ble de første planene for fremtiden presentert. Året etter er preget av arbeidet med å realisere de planene. Tunge år, på grunn av den enorme utfordringen det er å skape en form for brei semje, eller i hvert fall forståelse på planene blant etterlatt etter terrorangrepet, og i samfunnet ellers. Men også formende år, for de årene idégrunnlaget for dagens Utøya vokser frem, og det tre pilarene Utøya skal hvile på, og som Fritt Ord hedrer i dag. Minne, engasjere og lære. Minne, fordi Utøya alltid vil være med seg massedrapet på 69 mennesker, stort sett ungdommer, og de store fysiske og psykiske skadene på mange flere. Øya er minnestedet for de som ble rammet, som de har vært med på formet. Men minnet når breier også, for eksempel når skoleklasser eller andre grupper markerer bursdagen til en av de drepte. Så bra. Engasjere, fordi ingen terrorhandling skal knekke det den var rettet mot. Tvert imot, engasjementet må og skal vinne. Det er fascinerende å se at det er mange flere som er lærere på Utøya i dag enn det var for 10 år siden. Skoleklasser, konfirmanter og andre blir trekt dit og engasjert i arbeid for mangfold og mot ekstremisme. Lære fordi vi er ikke født til å fremme demokratiske verdier mot antidemokratiske eller hatefulle holdninger. Vi kan derimot ta det til oss. Lære det, forstå det. Hegnhuset er læringssenteret på Utøya. Læringstilbudet er forankret i verdier og holdninger i praksis, og i en demokratisk kultur må skapes og fremmes. Målet er å styrke ungdoms demokratiske kompetanse, kunnskaper, verdier og debattkultur. Jeg tror det i ettertid er på en måte lett å se hvor viktig den tydelige budskapet om å ta tilbake Utøya var. Overraskende, nesten litt sånn hardt så kort tid etter, men kanskje bare definerende øyeblikk. Det var en sterk politisk handling.
Det gjorde det å ta Utøya tilbake til en del av svaret på terrorangrepet. Å komme tilbake et tegn på motstand. En ytring full av kampvilje og nettopp motstand. Og kanskje var det det første eksempelet på svaret ikke bare skulle være å minnes, men også å overvinne ideologien høyre ekstremismen. Og så var det kanskje viktig fordi året etter 22. juli ikke førte til det politiske oppgjøret som nok mange av oss tenkte ville komme. Arbeiderpartiet var offer for terrorhandlinger og samtidig ansvarlig for statsapparatet som skulle håndtere konsekvensene av det. Og med den brutale bakgrunnen var det naturlig for lederne våre å trøste og samle og vise en fellesvær. Den partipolitiske debatten kom i flere år til å handle mest om beredskap. Og dermed fikk vi på mange måter det motsatte av et politisk oppgjør i starten. Snarere en situasjon der politikk kunne bli tatt litt ut av ligninga. Flere av de overlevende som har utgitt bøker og artikler den her våren og sommeren, har formulert det poenget. En følelse av at de ønsker som overlevende, men ikke som politiske aktører i en debatt etterpå. Tonje Brenna skriver det slik, citat, «Dersom en fotballturnering hadde blitt utsatt for et terrorangrep, tror jeg vi ville ha applaudert den første fotballkampen de overlevende hadde spilt etterpå. Vi ville vært stolte av fotballspillere som tok initiativer som fotball for trygghet eller forsvar demokratiet. Men å svare på politisk motivert vold med politisk debatt og aktivitet ble oppfattet som upassende, nærmest uakseptabelt. Å ta tilbake en Utøya var i seg selv en ytring av dette slaget. Det var å vise i praksis at engasjementet ikke lot seg stoppe, og at ideer om demokratisk engasjement og mangfold ikke lar seg knekke. Terrorangrepet 22. juli 2011 var et angrep på mye. Det var også et angrep på ytringsfriheten, som ble møtt med å hegne om den gjennom å ta tilbake Utøya og bruke øya til å styrke mye av det terroristen ville bekjempe. Denne honnøren anerkjenner at Utøya og alle som tok øya tilbake igjen, tok ytringsansvar og skapte den sentrale demokratiske arenaen. Ingen mann er ei øy. Akkurat som Inga Øy er en mann. Men Jørgen Vatne Frydenes kommer ganske nær å være den mannen på Utøya. Jørgen Vatne Frydenes blir tidlig engasjert for å lede arbeidet med å ta Utøya tilbake. Allerede uker etter terrorangrepet er han på plass for å systematisere arbeidet med pengeinnsamling til Øya. Året etter i 2012 så blir han daglig leder på Utøya. Han leder arbeidet med å skape det Utøya vi ser i dag gjennom aktivt og kreativt å hente inn ekstern kompetanse fra inn- og utland. Han leder Utøya gjennom tøffe år i 2013 og 2014, der han virker som en slags reisende diplomat som skal forsøke å skape en fungerende dialog om fremtiden for Utøya. Det er et polarisert terreng. Så leder han arbeidet i en ny fase etter at Hegnhuset står klart i 2016, med fokus på å skape aktivitet og innhold. Han leier i dag i en driftsfase full av aktivitet. I vår så ga Frydenes ut boka «Ingen mann er ei øy», er en øy på bokmål. Det er imponerende å lese hvordan Frydenes, som er statsviter og ikke terapeut, så vidt jeg vet, forstår at det krever en helt spesiell arbeidsmåte for å komme videre i de tøffe årene der planene for Utøya endelig blir til. Han må nå ut til å være i dialog med hver enkelt familie som er etterlatt etter en person som mister livet. Alle må bli hørt, være del av prosessen for å komme videre. Han gruer seg til besøket. Han utsetter seg for et ras av sinne, angrep, følelser på den måten. Han er ikke velkommen overalt. Og det er ikke mulig å skape full semje eller enighet blant det etterlatte. Men kanskje forståelse er opplevelse av å bety noe i det, og å bli hørt. Han skriver i boka at, citat, «Jeg tror en av de viktigste grunnene til at arbeidet på Utøya nå anses som en relativt stor suksess, er at prosjektet tok imot ytre og indre motstand med åpne armer», citat slutt. Som tidligere politiker og nå embedsmann, så må jeg si at jeg fester meg ved den formuleringen,
da jeg ikke kan huske at det var politikken sin fremste egenskap å ta imot motstand og åpne armene. Og jeg ser stadig at det ikke er staten sin aller største styrke. Det er umulig å ha fulgt Øytøya det siste tiåret uten å tenke på hvor stor forskjell det er mellom framgangen i å skape dagens Utøya, og det kompliserte og polariserte prosessen med å etablere varige minnesteder ved Utøya og i Oslo. Jeg, som mange andre, trodde 22. juli 2011 skulle endre norsk politisk debatt, og føre til en massiv avvisning av høyreekstreme ideer, og hva konsekvenser det kunne få. Det skjedde ikke. De ideene står, ifølge PST, sterkere i dag. Kanskje, som Knut Olav Åmås skrev i Aftenposten i sommer, sitat, de fleste av oss undervurderte hvor mye tøff motstand som kreves mot illiberale og ytterliggående. Samtidig så tror jeg at motstand står sterkere. Siste halvåret har skapt en annen type debatt enn på lenge. Partipolitikken har blitt en del av den. Overlevende fra 22. juli trer fram på et annet vis. Aner vi kanskje også et generasjonsskille i synet på høyreekstremisme, der den yngre generasjonen har en dyp forståelse og en vilje til motstand som er sterkere enn generasjonen før? Vi som representerer uavhengige institusjoner i demokrati- og ytringsfeltet kan også gjøre vårt. Fritt Ord har lenge vurdert prosjekt i kjølvannet 22. juli som særlig viktige. Vi har støttet nesten 100 22. juli-relevante prosjekt, ikke minst litteratur- og dokumentarfilm. Vi bevilget i sin tid 500 000 kroner til Hengehuset, og ga Fritt Ords honnør til Pål Slett-Aune og Sara Jonsen på serien 22. juli. Utøyas metode er å være en demokrativerkstad og bidra til kunnskap og engasjement. På øya lærer nye generasjoner delta i krevende debatter om ytringsfrihet, ytringskultur og ekstremisme. Og dette arbeidet er spesielt viktig for oss i Fritt Ord. Det er derfor vi hedrer det. Dette har vi lært. At det politiske oppgjøret med høyreekstremismen ikke er et oppgjør, kontinuerlig arbeid for å bygge og utvikle det samfunnet som kan stå mot høyere ekstreme ideer. Det arbeidet ligger ikke på en organisasjon, en tale, et utspill, men på alle mennesker i sine ulike posisjoner. Vi kan ikke vente på oppgjøret eller møte opp til oppgjøret. Vi er oppgjøret. Eller vi er det ikke. Utøya er igjen en politisk øy. En politisk øy som når ut til flere og langt bredere enn tidligere. Som viser krafta i det frie ordet og demokratiske tenkemåten. Som er en del av oppgjøret med høyreekstrem ideologi. Utøya og Jørgen Vatn Frydnes er del av oppgjøret. Derfor får dere i dag Fritt Ords honnør. Gratulerer igjen. Da kan du få lov til å komme fram, og så kan du se hvem du har lyst til å ha med deg fram for å ta imot honnøren. Tusen takk. Og dette er jo veldig, veldig fint. Det er veldig stort for oss, for å si noe etterpå. Men dette er jo ikke minst et fellesskapsprosjekt. Det er utrolig mange som har vært med på dette arbeidet. Ikke minst så er det jo Eskil. Det er Sindre og Astrid, AUF-erne, som har tok de viktige beslutningene. Så jeg vil veldig gjerne ha dere med opp og ta imot denne prisen. Paul og Lars er også her fra oss som jobber på Utøy. Så jeg håper egentlig at hele gjengen kan få lov å være med og ta imot denne prisen. Alle skal med. Sender vi her bortover. Bra, da må vi inn i den.
Tusen takk. Tusen, tusen takk. Dette jo en historie om smerte og om håp. Det er om sterke historier, om vanskelige dilemma, men også om viktigheten av å snakke sammen. Det en historie om balansegang. De som kjenner meg godt begynner å bli lei av ordet balanse, men det stort sett det vi snakker om. Og så handler det om både det å minnes, som Bård Vegar snakket om, og det å skape nytt liv. For oss så har det grunnleggende sett også handlet rett og slett om hvordan skal vi skape noe meningsfylt ut av det meningsløse. Grunnprinsippet har vært at ekstremisme, ondskap, ikke skal få lov å vinne fram. AUF skulle ikke ties med vold. Og Utøya kunne ikke slukne. Ville det være mulig å opprettholde AUF sitt prinsipielle syn om at gjerningsmannen ikke skulle stenge ned øyen, samtidig som vi klarte å ivareta flest mulig av de berørte sine ønsker, behov behov. For å gjøre dette så har vi reist landet rundt. Og det jo stor grad de vanskelige, de vonde, men også de mange gode samtalene, som har gjort at dette har bidratt til det ute i dag. Vi har lyttet, vi har lært, vi har vært åpen for kritikk, åpen for motforestillinger og åpen for råd. Grunnleggende sett så tror jeg tvil en forutsetning for gode ideer. Det å erkjenne feil, for de har vi også begått mange av, det essensielt for å utvikle seg. Og ikke minst det å lytte første steg for å lære. Det at vi har ønsket denne friksjonen, velkommen, diskusjonen og debatten, det har på en måte vært grunnleggende og avgjørende. Og det jo på mange måter nettopp denne viljen til å inngå kompromiss, som også kjernen i et demokrati. Det å finne balansegangen mellom folk som uenige. I 2015 så kom AUF sin sommerleir tilbake igjen. Og en sterkere signal enn det tror jeg det umulig å gi som svar på terror. Nå det en rekke ulike sommerleirer hos oss, og det også et tydelig symbol på unge menneskers svar og motstandskraft mot vold. Minnestedet på Utøya, skapt av de berørte selv, ble etablert i 2015, og året etter så kom det Heinhuset på plass. Og siden åpningen i 2016 så har hovedoppgaven vår i Heinhuset og på Utøya vært å fylle det bygget med aktivitet. Det å bygge et demokrativerksted. At behovet for et slikt sted skulle være så viktig 10 år etter, ja, det trodde jeg rett og slett ikke i 2011. Jeg var naiv. Var også vi naive. Jeg hadde tro på at hatet automatisk skulle bli mindre. Og jeg tror mange av oss undervurderte rett og slett hvor mye motstand dette trengte for å ikke utvikle seg i en nedadgående retning. Men på Utøya så forsvant denne naiviteten. Og de siste årene, siden 2016, så har snart 50 000 ungdommer deltatt. De har reist til Utøya nettopp for å minnes, for å lære og for å bli engasjert. I disse demokrativerkstedene så reagerer man øverste på å reagere på hatprat. Man gjenkjenner konspirasjonsteorier, argumenterer for sitt syn, lytter til andre sine synspunkter og håndterer uenighet. Vi diskuterer de dilemmaene, hvordan samtidig beskytte ytringsfrihet, religions- og trosfrihet.
Og dette her er komplekse og krevende spørsmål uten tydelige svar. Mulige løsninger må veies opp mot hverandre. Det må være lov å være uenig. Men det er jo nettopp dette som er en god trening for ungdom, for aktive medborgere. Det å skape Utøya, og det Utøya er i dag, hadde ikke vært mulig takket være innsatsen til veldig mange, mange flere som også er de som er her i dag. Men spesielt viktig for oss, spesielt viktig for meg, er det jo nettopp at vi har både Eskil og Astrid her i dag. Og Eskil, du tok de viktigste beslutningene. Du tok de tidlig, du ga oss retning. Du sto for det prinsipielle. Sammen med en god venn av oss, Jan Christian Vestre, så er du kanskje den viktigste personen i Norge og i Norges håndtering etter 22. juli. Kanskje Jens burde nevnt i denne sammenhengen også, men jeg nevner deg. Astrid, takket være deg har debatten og fokuset nå endret seg, og jeg håper det har endret seg for å bli. Du har flyttet fokuset, du har rørt en hel nasjon med kloke ord de siste tiden. Med så mange berørte har det ikke vært mulig å komme gjennom et krevende terreng med veldig mange ulike hensyn. Hadde ikke det vært for deg, Lisbeth, så hadde ikke det vært mulig. Og det at Utøya er et internasjonalt demokrativerksted, det hadde vi ikke fått til uten den enestående innsatsen fra Anna, fra Ingrid og det resten gjengen i det europeiske Wergelandsenteret. Lena, 22. juli-senteret og en rekke andre samarbeidspartnere har også vært helt essensielt for å bygge opp det aktiviteten vi har. Det er jeg som står her i dag, men det er Utøya som er mottaker, og hvem er egentlig Utøya? Utøya er en liten organisasjon. Øyen er fortsatt eid av AUF, men vi er en liten organisasjon som får store ting til. Lars og Paul er her i dag. Anne-Len, Silje, Ragnar, Harald, Anne-Britt og Jon, de er ute på øyen. De har ikke tid til å komme, fordi vi har et par hundre ungdommer som er og skal jobbe med disse tingene as we speak. De lærer, de minner og de engasjerer seg mens vi er her. Og de er der sammen med en hel gjeng av fantastiske undervisere. Og de formidlende underviserne som jobber med oss hver dag, de er også helt avgjørende for å kunne skape dette. Jeg tenkte litt privat er det kanskje også lov å være. På en del av disse årene, som det også ble sagt, har ikke vært de enkleste. Det har ikke vært de enkleste, og det har for helt ærlig ikke vært de lykkeligste i mitt liv heller. Det å ta del i så mye smerte, det har vært vanskelig. Men det er viktig at i motsetning til alle de berørte, så kunne jeg stikke. Unnskyld. Det kunne ikke de. Og nettopp derfor så var det viktig for meg at jeg orket å stå gjennom dette. Og da har det vært viktig å ha verdens mest fantastiske familie, gode venner. Jeg skulle ønske at min mor var her i dag. Men livet er brutalt, og er det en ting vi har lært i fellesskap, så er det at livet også er urettferdig. Dette litt mye, beklager. Avslutningsvis må jeg bare få lov å takke også Fritt Ord. Vi trengte pengene for å etablere Hegnehuset. Da var Knut Olav Åmås og styret på pletten. Vi har søkt midler om å få pilotere ulike demokratiprosjekter. Da var dere der igjen. Det å motta Fritt Ords honnør, det er en stor ære, noe vi setter veldig, veldig høyt. Tusen hjertelig takk. Og så en siste bit, og som vi også skal snakke litt om etterpå. Men nå ser jeg frem til at vi i fellesskap skal kunne skjerpe argumentasjonen mot hatretorikk og ekstreme ytringer. At vi sammen skal møte konspirasjonsteorier og fremmedfrykt med tydelige argumenter og mer motstand enn vi noensinne har gjort før. Som andre steder rundt om verden har vi i Norge også sett at hatet har formert seg. Oppfordringen vår er å ikke la berøringsangsten og det ubehagelige være et hinder i diskusjonene om ekstremisme, hat og intoleranse. AUF, de overlevende og alle de etterlatte skal slippe å bære ansvaret for å fortelle historiene alene. Se de som ble rammet, møt hat med argument, gjenskap trygghet. Det var oppfordringen i 2011. Og disse ordene har på Utøya blitt til handling. Kampen mot hatet er noe som angår hver og en av oss. Det å bygge et trygt, tolerant og fritt samfunn er noe som involverer oss alle.
Ute er et sted som sier at hatet aldri fikk vinne. Og håpet er sterkere enn frykten. Og vi ser frem til å fortsette det arbeidet med fornyet kraft. Denne prisen er en energiinnsprøytning, og det er stor inspirasjon for oss. På vegne av alle oss på Utøya, tusen hjertelig takk. Langs noen av de begrepene som du selv var innom i den fine lille talen du holdt nå, og som du skriver mer om i boka som du ga ut i vår, som jeg leste nå i sommer og har vært innom i andre sammenhenger. Og jeg tenkte jeg skulle starte med det begrepet motstand. Fordi da tenker jeg ikke på motstand du møtte og sto i, kanskje med motstand i samfunnsdebatten. Som jeg refererte, Knut Olav skrev i sommer, som jeg vet du også leste og festet det ved, hvor mye motstand måte, som trengs mot ja, illiberale, hatefulle ytringer. Kunne jeg få deg til, liksom, og, siden du står i det og jobber med det daglig, og starte kanskje med å reflektere litt over det. Hva er det på en måte, hvorfor er det, vi ser det egentlig det som nesten utømmelige, som alltid kan synes som behovet for motstand og mengden som trengs av det? Ja, altså, hvorfor behovet er så stort? Mer hvorfor dette angår jo oss alle. Det er på en måte, vi er verdens rikeste, beste land å bo i. Men likevel så kan man se misnøye. Hvor kommer det fra? Det er jo åpenbart de viktigste grunnleggende behovene man må finne ut av, og det må man finne ut av i fellesskap, det må man finne på den politiske arenaen. Men likevel, det å sette grensene, hva er greit, hva er innenfor, det å, altså, sant? Jeg snakket om ordet kompromiss. Kompromiss er jo et fantastisk ord, og det er på mange måter det liksom hele samfunnet vårt også på en måte bør bygges på. Men det er det på en måte også det der kompromissløse i og med at vi må sette en grense, og den må også gå med vold. Og det har vist seg å ikke være nok motstand mot det i det norske samfunnet, når vi har hatt to terrorangrep og mange flere hendelser som ikke har vært i den skalaen, men likevel som innebærer det. Så altså, dette motstand, vi må rett og slett ha med oss hver og en av oss at den motstanden trengs. Det handler ikke om å endre livene våre og gå på en måte all in, melde seg inn i, og slutte på jobben. Det handler jo faktisk om å ta den diskusjonen, ta den motstanden i hjemmet, i nabolaget, i fotballklubben, i hverdagen rett og slett. Og den motstanden der, det må vi ha med oss dersom ikke vi skal la de ja, antidemokratiske kreftene vinne fram. Og det er jo lille Norge, vi har sett dette. Men det er jo utrolig viktig også at vi har det internasjonale perspektivet. Når vi ser hvilken retning veldig mange land som også har blitt ansett som trygge og frie, i hvilken antidemokratisk retning de har tatt, har vi ikke vært på vakt? Åpenbart ikke. Altså, du minner meg om en tidligere norsk politiker når du snakket om kompromiss. Det slo meg bare umiddelbart nå. Og det jeg har ofte opplevd er at den enorme verdien et kompromiss kan ha, det utfordringen som er jo at vi har det også med en del ting i samfunnet der kompromiss bare ikke er alternativet. Dels fordi det ikke er en del av, sant, det er ikke en tanke for det vi kjemper mot, og der du kanskje også står i situasjoner der du selv ikke skal kompromisse. Og det er vel der den motstanden da, liksom har også ja, vist seg så enorm som du pekker på. Kunne jeg spørre, liksom, sånn, det her jobber dere med på Utøya. Dere møter ungdommer, voksne og fremst, og stadig driver med det. Jeg har selv en konfirmant som skal litt nå i løpet av året. Hva er din erfaring? Hva treffer deg? Hva kan få en ungdom som er der? Hva kan få deg til å tenke, det her jeg er også viktig? Hvilke ting føler du fungerer? Det er hverdagen. Det er å relatere det til hverdagen. Det er å snakke om de tingene som, om det er ungdom eller om det er voksne, faktisk det som betyr noe for de.
det å engasjere seg i denne type tematikk, tar du utgangspunktet i hvilke hverdagslige utfordringer du har, og hvilke, hvem du ønsker å være, og hvordan du ønsker at det lokalsamfunnet ditt ønsker å være. Jeg tror det ved å begynne der, så kan du skape mye, mye større. Men hvis du ikke klarer å relatere at dette her, det har ikke noe med meg å gjøre. Du trenger ikke bry deg, dette er noen andre som må ta hånd om. Og det er litt den samme debatten, sant? Oppgjøret etter 22. juli som du snakket om, som vi har snakket om mye. Det er på en måte å si at dette ikke, det angår ikke meg. Det er den enkleste måten å la den, det hatet ta over, rett og slett. Hvis vi går et øyeblikk videre fra motstand til ja, balanse, som du sa, kompromiss. Altså, jeg var innom talen, en ting jeg har tenkt på mange ganger, og som du er innom det i boka, det er ikke sånn veldig masse, men det er forholdet mellom statens prosess og deres prosess. Og så festet jeg meg da så veldig med deg, det er setningene du skrev om, å møte, liksom møte motstand eller uenighet med åpne armer, liksom bare gå inn i det. Kan du si litt mer, for det høres jo litt vanskelig ut liksom, sånn møte åt, ja, sant, så politikerne ler, sant, for det, men liksom klarer du å eksemplifisere seg litt mer om det? Altså, jeg tror jo et godt utgangspunkt for mange av oss som har jobbet med dette er rett og slett at vi visste jo ikke, altså Norge som nasjon hadde ikke svarene. Hvilke tradisjoner har Norge for å håndtere terror, fikk jeg et spørsmål om. Det har vi ikke. Og da må du finne ut av det selv. Og for at du skal finne ut av det selv, så måtte du være åpen for at kanskje du har rett, kanskje du har rett. Og det er det jeg mener med at du må være åpen for helt ulike ståsted. Hele veien så har vi hatt det prinsipielle. Og der har vi på mange måter vært, kall det, kompromissløse. Da. Vi mener at vold og terror aldri skal få vinne fram, skal ikke få vinne fram med sine mål. Utøya kunne ikke, vi kunne ikke bare forlate Utøya. Så selvfølgelig har det ikke vært sånn at absolutt alle temaer har vært 100% åpent, men vi måtte ha den åpenheten, vi måtte ha den ønske, på en måte, den motstanden og den friksjonen. Og Heinhuset på Utøya er jo det beste eksempelet på at et bygg som er resultatet av motstand. Første planen så skulle hele bygget rives. Det gamle kafébygget som er på innsiden av dette nye Heinhuset, der ble 13 ungdommer skutt og drept. Det er det eneste stedet på Utøya hvor du ser de fysiske sporene. Ute i naturen så går på en måte livet videre, enten du vil eller ikke. Blomstrene de blomstrer og visner og blomstrer igjen. Inne står tiden stille. Og det er klart at der var det fullstendig motstredende meninger. Men hadde ikke det vært for at man ønsket den motstanden mot de første planene velkommen, hadde ikke det vært for at man var åpen for å finne løsninger ved hjelp av flinke folk, arkitekter, eksperter fra inn- og utland, men ikke minst av de berørte selv, de som hadde gjemt seg på toalettet, de som hadde mistet sønnen og datteren sin i disse rommene her, hadde ikke vært for de innspill og at vi ønsket de helt inn i på en måte kjernen av det vi diskuterte, så hadde aldri Heinhuset blitt til, og den læringsaktiviteten som vi har på Utøya i dag, hadde nok heller aldri vært i den kraften som vi har i dag. Sånn kompromissløs på retning, men pragmatisk på hvordan man skal komme dit på en måte, høres det som. Jeg spør deg, var det liksom, når du begynte å arbeide, var det din, liksom, er det din legning, er det sånn du har tenkt, eller lærte du i løpet av prosessen at den eneste måten å komme videre på er det? Altså, læringskurven var jo rett opp i været. Så, altså, jeg var 26 år når jeg begynte. Eskil var vel 26. Og vi var jo virkelig veteranene i rommet i så måte. Sånn at dette ungdomsperspektivet har jo definitivt vært med. Og som sagt, kanskje sammenlignet med de nasjonale prosessene, så har det i hvert fall vært en ganske slående forskjell mellom det å på en måte ikke innse sine feil da, før det er for sent. Det å kunne snu, det å endre planer, det å ha den på en måte ydmykheten, at det ikke er noen som bare sitter på den ene fulle sannheten. Det må være åpen for at de planene må endres. Og det gjorde vi ikke bare igjen, men gjorde det mange ganger. Og resultatet ble som det ble. Skal vi
se litt av denne framover, sånn på slutten av den korte praten her. Jeg tenkte jeg skulle spørre litt om, både litt om framtiden for Utøya først, og så litt om, hva skal jeg si, framtiden for samfunnsdebatten. Men hvis du tenker på Utøya først, så er jeg nysgjerrig på det, for dere er jo over i en mer, kanskje driftsfase, eller en mer sånn, en fase der det på plass da, sant? Og har stabilisert, fått en del etablerte partnere. Mens det dere driver med, det er jo never ending story. Altså, det sånt, oppgaven tar aldri slutt. Og samfunnsdebatt og utvikler seg og ting skjer. Hva er liksom, kan du si to ord, hva tenker du om Utøya i årene fremover og deres rolle? Altså et av, når vi begynte å nærme oss 2015-16 og ting, på en måte, bygningen var på plass og aktiviteten kom tilbake igjen, så fikk jeg en meget tydelig melding av Alice Greenwald, direktøren ved 9/11 Memorial and Museum, som sa det at du kan sammenregne dette med en graviditet. Det er tungt å være gravid, men arbeidet starter når ungen har kommet. Og det er jo litt det samme som på Utøya. Altså du, det å forvalte et sånt sted, det er ikke et sted. Nå med en fritt ord honnørpris så kan vi gå hjem og være fornøyd. Nå skal vi videreutvikle den øyen der. Det skal fortsatt være hjertet i AUF og arbeiderbevegelsen. Og så har vi et ønske om at i større grad at det også skal bli et viktig sted internasjonalt. Vi har relativt ubeskjedende håp om at den øyen der kan spille en stor rolle i Europa og i verden, spesielt i den situasjonen vi har med antidemokratisk utvikling i mange, mange land. Det å være en arena, det å være et symbol på at motstand hjelper, det at samfunnet vårt er helt avhengig av at folk engasjerer seg, det ønsker vi også at den øyen fortsatt skal være. Så det å trekke det ut i verden, det er et stort ønske også fra ute i årene som kommer. Ja, men altså med 3 tenåringer i huset, så var det fristende å så att det kommer helt säkert nya utmaningar själv när man är i föran dock och men för att sluta med det alltså det intressanta är Utøya är ju nå ett sted som på grund av terrorangreppet är känt för många människor. Jag har själv mött många människor internationellt som har hört om Utøya och det ger ju nettop och det potential som du nå är inne på och snacka om. Och hvis vi ser samhällsdebatten runt oss så tror jag vi alla noterat oss noe altså, flott, men noe tøft da, i de rundene som har vært nå, men et potensial liksom, videre for det. Hva tror du, hvis du ser bredere enn hva dere skal gjøre ute, hva er ditt håp for, om jeg kan spørre for deg, hvordan vi kan utvikle samfunnsdebatten i lyset av det du nå har sett? Altså, for å være litt ubeskjeden, så bruke Utøya den prosessen det vi har snakket om nå som et eksempel på, det er å orke, det er å ta diskusjonene, det å ikke vike unna, det å gjennom på en måte, alt det vonde og vanskelige, det håper jo vi som samfunn. Og det er jo, altså vi ble jo mer oppløftet av å høre du og Fritt Ord, Knut Olav Åmer, skrive i sommer dette at den ja, litt kanskje naive forestillingen om at vi ikke har gitt nok mot stand, det at vi som samfunn også må justere oss inn på at vi krever av oss selv for å skape et godt samfunn, at vi alle engasjerer oss på en enda sterkere måte enn vi har gjort. Det at samfunnsdebatten ikke er på en måte det perfekte stedet i seg selv, bare ved å slippe til stemmer. Man må også være veldig tydelig på hva som gjelder og hva som er viktig. Og den biten her håper vi jo, altså vi på Utøya kan love dere at det er noe vi skal fortsette med, og så håper vi at flest mulig andre også blir med på, ja, siden ordet dugnad er så populært her i landet, så får vi kalle det dugnad da, den dugnaden mot hatet og intoleransen. Jørgen, tusen takk for invitasjonen til dugnad, og tusen takk for samtalen. Takk.